Hei, jeg heter Maren. Jeg heter André. Først vil jeg bare si at vi er veldig glad for at vi fikk æren av å holde talen her. Jeg husker at vi var litt skeptiske til å begynne på Selsmark ungdomsskole. Og første skoledag var vel en ganske spent dag for oss alle. Vi var alle litt spent på hvem vi skulle gå i klasse med de neste tre årene, og hvordan skoleårene her kom til. Tenk at vi var en små, generte nykommerne som kikket opp på de store tiendeklassene. Men nå har vi vokst opp og blitt de folkene vi en gang så opp til. Vi har hatt tre helt fantastiske år. Vi startet av tiende, tok flanker på i vår sværestig oss med på en superklassetur til idrettsferd. Der gjorde vi masse som kommer til å huskes i lang tid fremover. Og vi flirte og hadde veldig morsomt og knyttet av sterkere bånd med dem vi ikke har snakket så mye med ellers. Ellers har vi vært på telttur, kino og spist på restaurant sammen. Og vi har virkelig nyttet det siste året her på skolen. De tre årene her, de har gått så utrolig fort. Da vi skulle begynne her, da trodde jeg det skulle bli tre kjempekjedelige og trege år. Men det viste seg å være stikk motsatt. Ok, kanskje ikke stikk motsatt da, men... Fordi undervisningene har ikke alltid vært like morsomt, men vi har funnet på ting som har gjort at de har blitt litt mer spennende. Vi har også veldig jobbet ræva oss til enhver tid, og klassen og teamene våre har alltid vært de beste når det kommer til arbeidsro, selv om kanskje ikke lærerne er helt enig. Nei, våre klasser har vært en av de mest bråkete klassene i Selsmarks historie. Men samtidig har vi hatt et veldig bra klassemiljø, synes vi selv har fått. Vi har nemlig funnet på mye rart i løpet av de skolene her. Og det har piffet opp timene en del. Det er mye bra, men det er jo selvfølgelig også noe som ikke er like positivt. Og det er jo selvfølgelig vært enkelte som har vært mer deltakende i de tingene her da. Men det er det jo alltid da, det har jo alle klasser. Vi har en sånn ja, nemlig Håkonisseren. Vi glemmer aldri alle den gangen han tok av seg buksa midt i timen og sprang ut i skolegården. Eller hoppet ut av vinduet i bare underbuksa. Den gangen han, jeg og Alexander, tenkte på fyrverkeri i timene. Og selvfølgelig den gangen Håkon lyste rektoren i øyet med laser. Og hele klassen måtte han til avhør. For ikke å glemme den gangen han lot meg sette lue rundt hodene sånn at jeg skulle klippe rundt den. Resultatet ble tidenes bolleklipp. Og jeg er på å dø av at jeg holdt så virkelig ikke ut. Hva skulle vi gjort uten deg, Håkon? Du har fått oss til å fly veldig mye. Og jeg tror alle sammen er veldig glad for at vi har hatt deg i klassen. Og jeg har aldri møtt en fyr som er fetere enn deg, og du er som vi sier, altså. Ja, vi har jo lært litt også, men det er vel lærerne Stig og Marit og Ida som har vært skylda for. Dere har stilt opp for oss når vi har trengt det, og dere har oppmuntret oss når vi ikke har vært så veldig motivert. Og vi vil bare at dere skal vite at vi er veldig glad i dere, og at vi kjente og sa dere alle veldig masse. Neste år, da er vi her ikke lenger. Tenk at alle sammen feirer i forskjellige retninger og går på forskjellige skoler og sånn. Vi har vært sammen nesten hver dag i tre år, og da blir vi veldig knyttet til hverandre. Klasse 10B har virkelig bygd opp et veldig sterkt bånd opp gjennom årene her. Og vi håper virkelig at vi kan holde kontakta, selv om vi kanskje ikke går på samme skole lenger. Og avslutningsvis, da vil vi bare si at vi kommer til å sende alle i klasse 10B, inkludert alle lærere som har bidratt til å ta dem gode snittene. Takk for oss.